Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakat. Kjære norske muslimer. Vi er den hellige, velsignede måneden Ramadan. Ramadan er en spesiell tid og en spesiell måned. Det er en måned Koranen er åpenbart. Det er en måned med selvrefleksjon, og det er en måned for å bli bedre kjent med sin skaper og sin indre jeg. I år, på grunn av koronapandemien, er situasjonen annerledes enn tidligere. Noe av det vi gleder oss mest til i Ramadan, det er fellesiftar, hvor vi sitter over middagsbordet sammen, både kjente og ukjente, og spiser en fin måltid. Vår anbefaling er at kun de som bor sammen har iftar sammen, og utover det er det bare anbefalt av helsemyndighetene at det er 5 personer som kan samles. Og de må da passe på avstanden innendørs 2 meter og utendørs 2 meter. En annen ting er felles kveldsbønn i moskeene. Tarawih. Det er ikke mulig i år, på grunn av at moskeene er jo stengte. Derfor er vår oppfordring at dere ber tarawih hjemme, sammen med familien som bor sammen. Det blir også en fin tid. Ramadan medfører også at vi kjøper mye og god mat. Det medfører ofte at folk samles. Derfor er vår anbefaling å ikke handle i rushtida, men heller spre det utover dagen og ukene. Og handle litt og litt slik at man unngår store menneskeansamlinger. Igjen for å hindre smittespredning. Ramadan er også en måned hvor man har veldig mye kontakt med foreldre, med syke, med eldre og med ensomme. I år så er ikke det veldig enkelt fysisk, men det er fortsatt mulig å bruke mulighetene internett gir oss og ha videosamtaler med hverandre, for eksempel rett før iftar. Det vil være en fin tid for å beholde samholdet Ramadan gir. Ramadan er en fantastisk måned, og vi håper at dere alle sammen utnytter den. På vegne av Islamsk Råd Norge ønsker jeg dere Ramadan Mubarak!